glad you could attend. Come inside, come inside. Come inside, the show's about to start. Klokken unnskyld. Ja, så er det blitt morgen, og det er søndag. Det kommer til å være sånn halv sky av dag. Det kommer ligge rundt en, 20 grader, tenker jeg, og nattemperaturen ligger på 11 grader. Kommer noe vind fra sør-vest, rundt maks 12 meter i sekund, men det er jo en god del det, altså. Men det roer seg ut over dagen. Ellers så, som sagt, får vi se sol, og den bikker over horisonten ca. 20.35 i kveld. Så det var vel det. Fått med alt, ja. Tror det. Ha en riktig god søndag, så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Velkommen til søndagens værvlogg ifra Merida. Jeg tror vi lukker vinduet, for ellers så blir det for mye støy. Ja, vi har jo hatt et par dager med ganske dårlig vær nå. Fremdeles er det jo mørke skyer, men de skal ifølge radarbildet og væravslingen letta, så skal det bli nok så mye sol. I morgen skal bli en bra dag, og tirsdagen også. Og så er det varslet og at det skal bli regn igjen etterpå. Jeg ser ingen etter den motorsykkelen. Ingenting, nei. Det er litt sånn uoversiktig kryss. Veldig vanskelig kryss på grunn av alle de søppelkonteinerne jeg satt rundt. Ja. Sperre sikten fullstendig. Jeg skal en tur bort i Abadia-bydelen for å gjøre nødvendige æren. På
fremdeles ikke noe særlig varmt, men temperaturen det veldig... Det ikke så gale når vi gjør det, 18 grader eller noe sånt. Ja, noe sånt. Temperaturen venter å stige til 21 i løpet av de nærmeste par timene. Men jeg tipper at det for kaldt til at det er fullt på... Se, når de planter pakken her, så er det ikke mye kulere når de rev til bygget til venstre der? Jo. Når man filmer når de kommer ned, når de filmer, så er det ikke. For nå, ser, nå tror jeg virkelig de tenkte på at det blir hardt for når de planter trær der. Ja, jeg ser at de har plantet trær, det er veldig hyggelig. Jeg tviler på at det er stappfullt på uteserveringene, for det er rett og slett for kaldt. Det var ikke fullt på. Å, se på denne her. Var det ikke det du likte så godt dobbeltparkering? Jo. Arets sin favoritt. Skal vi se på Flores? Ja, de har ikke satt ut alle bordene en gang. Det var god plass på Flores. Tipper jeg et tilfelle med Abadia også. Enda en happy dobbeltparkering. Ja, de hadde faktisk flere folk, men de har ledig bord. To ledige. Og Pestorejo er relativt mye folk. Se, Spanjoli. Ja. I all sin prakt. Ja. Flugge gaten på stendige. Det går nok bra. Det gjør det sikkert. Vi er i hvert fall praktisk talt fremme med målet. Endre tute litt og så. Ja, det var en måte på lenge. Jeg synes det har vært ganske høflig nå. Jeg fulgte vel lupene. Jeg var nødt til å slippe det halvet. Kanskje jeg håper det er plass der borte. Ja. Det er en som kjører ut. Jeg ser. Her får vi parkeringsplass. Don't worry. Be happy. Ja, det var jo en lykkelig slutt på det hele da. Ja, dere ser jo at det der er blå partier. Ta seg kikk ut av vinduet hvor langt det er bak den der. Det klarer ikke jeg se på noen måte. Men det ser ut til å bli en bedre dag etter hvert. Ha en koronafri dag, bruk maske, hold avstand, vask hender, ikke bli smittet. Norge, det går ikke an å sammenligne de to landene. I Norge er det nå ganske fritt, selv hvis man er i såkalt karantene. Her så må du holde deg hjemme. Du kan ikke engang møte en venn utendørs til et avstands, til en avstandsprat. Så, og alt er jo i realiteten stengt her, og det er det store spørsmålet nå, hva man skal gjøre. Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig, veldig klart. Ikke gjør noen ting! Altså, det er greit å spille gitar, men du... Det handler om folk som er blitt fratatt levebrødet sitt. Velkommen til del 12, og sannsynligvis også den siste delen av denne
skal vi se ett historiske bloggen om å leve med virus, som jo ikke på noen måte ser ut å bli lettere. På denne tiden for et år siden så hadde jo portforbudet blitt utvidet, faktisk flere ganger. Så ble det jo da åpnet omsider ut i april for at voksne skulle kunne gå ut en time tidlig om morgenen, maks 1 kilometer. Eller 1 time om kvelden, maks 1 kilometer ifra huset. Ikke både om morgenen eller kvelden, enten eller. Og det var så dårlige tider at det føltes nesten som ikke noe lettelse i det hele tatt. Det var mer en belastning å komme seg opp så tidlig, å komme seg ut på tur. Dessuten så var det jo midt i korona-nyhetssendingen, så det var nok så upassende. Som en del av dere allerede har sett, så drev de og desinfiserte gatene. Jeg tenkte jeg skulle ta med det til helt til slutt, da. Men jeg har bare lyst til å avslutte denne serien. Jeg blir i dårlig humør av å se på de gamle korona-opptagene. Jeg har trolig hatt korona og opplever nå det som heter post korona, som består av sterke personlighetsforstyrrelser, nesten personlighetsforandring, sterkt tap av hukommelse. Jeg er ikke lett å peles. Jeg har blant annet et kraftig utslett på ryggen, så jeg skjønte ikke sammenhengen, men jeg snakket med legen min på telefonen og oppsummerte alt jeg hadde. Samt de pusteproblemene jeg både har hatt, for de var jo voldsomt kraftige og fremdeles blitt hard, så sier han, jeg er helt sikker på at du har hatt korona, og at det er post-korona du opplever nå. Nå skal jeg inn og vaksineres i løpet av den nærmeste måneden, sannsynligvis blir det om 14 dager. Så da skal de ta prøver for antistoffer for å få bekreftet den teorien. Men jeg føler altså ekstrem utmattelse. Det vanlige er at det blir trøtte før Dagsrevyen er slutt, og er ofte i seng før 8. Og ligger i senga til morgennyhetene har godt og vel startet, så må spole tilbake de for å få med starten. Nei, det er et helt unormalt liv. Jeg har lagt merke til at den fortekstgeneratoren min har hengt seg opp. Han insisterte på at det fremdeles var februar. Jeg lurer på om det har skjedd i mars, og sannsynligvis har det vel det, så jeg beklager at det har stått feil dato. Men det... Jeg måtte faktisk avinstallere og reinstallere appen for å få den til skiftet dato, for det er ikke noen manuelle innstillinger på det. Den skal rett og slett bare skrive den datoen som det er i dag, og legge på den datoen og klokkeslett. Titlen kan du velge, men ikke dato og ikke klokkeslett. Da lurer jeg på om jeg ikke bare skal la Philip Lote slippe til med noe som skjedde i slutten av denne måneden. Og så helt til slutt så viser vi noe som de begynte med for, ja, i forhold til ett år siden så begynte de vel for en ukes tid siden. Kanskje enda litt tidligere, og de drev i hvert fall også. Kjørte flere turer med traktorer og spreier på desinfeksjonsmiddel i gatene. Hvor mye det hadde for seg, det skal ikke jeg vurdere. Jeg ville jo tro at det der i vår gade ikke var et eneste virus. Men de har testet det i andre, veldig små byer med høye smittetall. Og der har de funnet ut at det hadde noe for seg. Så derfor har de gjort det i praktisk talt alle spanske gader, kjørt med disse her kjøretøyene som kommer helt til slutt. Men det kom etter Philip Lote.
Og som sagt så kommer det nok ikke til å bli noe mer sånn historiske klipp ifra lockdown-perioden. For det er bare så alt for trist. Jeg blir i skikkelig dårlig humør av å se det, og jeg tror ikke det er noen av dere som liker det så veldig godt heller. Så fortsatt med håndvasken, bruk maske, hold avstand og ja, rett og slett hold dere koronafri. Dette er jo stedet hvor karantentiltakene praktiseres hardest i Europa i dag. Og du kan jo se litt i bakgrunnen her noen unger som leker med foreldrene sine. Og det er altså første gang på 7 uker at disse barna får lov til å slippe ut. Og det som skiller Spania fra litt andre land er at for eksempel Italia så ble jo karantentiltakene innført gradvis. Her ble de innført knallhardt og strengt og håndhevet fra dag 1, så her er folk ganske slitne. Og i dag kom nyheten om at også eldre vil nå få lov til å lufte seg den 2. mai, altså i slutten av uken vi nå går inn i, og det vil også andre borgere kunne gjøre på samme måte som man i dag kan i Frankrike, cirka 1 time om dagen rundt sin egen bolig med en kilometers avstand.
Her i Spania så gjør de det de kan for å bekjempe viruset. Folk de holder seg inne i husene i karantene. Ingen som kunne tenkt seg å gått ut på noen påsketur. Eller å få dette sånn neste... Men disse påskeposisjonene blir selvfølgelig avvist. Ingen som tenker så mye på det egentlig. If you don't have any art, you're pretty much lost.